Hjerneklart, her er NRK P1 med Henriette Louise Krognes og Viggo Valle. Og det er bare 2 dager siden finalen i Eurovision Song Contest på hjemmebane, takket være sangen vi akkurat hørt, og kveldens gjest Alexander Rybak. Velkommen. Tusen takk. Og takke deg for din oppriktighet, må jeg si. Ja, hvordan var det å se årets finale som delvis tilskuer og ikke deltaker? Jeg var 100% hva sa du først igjen? Tilskuer, ja. Skal jeg si det. Fordi jeg fikk heldigvis plass ved siden av mamma og pappa. Så vi så og koste oss. Og satt jo litt stille da, fordi liksom på høyre siden hadde jeg mamma, og på andre siden hadde hun Lisa Say, som vant, eller hvordan man uttaler navnet hennes, som vant Eurovision det aller første gang de holdt Eurovision. 1955? 1955, det er sant det. Der var jeg liten da. Ja, det var vel for så vidt før foreldrene dine ble født også. Ja, så poenget var at jeg kunne på en måte ikke riste helt løs da, når det var så stille folk rundt meg. Ja. Men hva syns du egentlig om den melodien som vant? Så deilig. Det er helt riktig. Og det er litt deilig å si, hva var det jeg sa? Ja, du spådde at den skulle vinne, du? Ja, og jeg drev med hard promotering. Var det på grunn av låten, eller var det på grunn av utøveren? Og det var jo på grunn av begge deler. Jeg tenkte, det er som jeg sa i sted, jeg hadde ikke kunnet kysse han grekeren på munnen, liksom, hvis han vant. Det var en liten diskusjon vi hadde før vi gikk på lufta. Ja. Men hva har Eurovision Song Contest betydd for deg? Masse. Det har fått meg til å bare legge vekk alle fordommer, altså. Det er veldig deilig. Ja, hvilke fordommer var det du hadde? Nei, mot andre kulturer. Altså, type, de kjører alltid sakte bil, og de hører bare på country, og sånn, som jeg mener. Så nå har jeg jo blitt en sånn... Det siste året så følte jeg at jeg var en slags sånn ambassadør for allsidigheten. Betyr det at du kommer til å stille opp igjen en gang senere? Det er kun hvis det er på grunn av en annen artist, eller flere andre artister. Så, altså, hvis det virkelig klaffer, så skal jeg stille opp kanskje for Hviterussland eller Russland og sånn, med andre folk da, i en gruppe. Men det er større sjanse for at jeg bare stiller opp som komponist. Og da kan jeg stille opp på hvilket som helst land. Det er det som er gøy. For oss som har fulgt med deg det siste året, så har det jo fortonet seg ganske ellevilt det siste året. Men hvordan vil du selv beskrive det året som har gått siden du vant den internasjonale finalen? Ja, har du 4 timer? Det er, vi har 2. Her? Ja. Nei, jeg kan sikkert finne masse adjektiv om det, men det er rett og slett lærdom, altså. Jeg vil påstå at jeg har lært så mye at på et tidspunkt så bare ble det for mye, så der var jeg på scratch igjen. Det var en fase hvor jeg følte meg kjempesmart, hvor jeg hadde så masse innabords fra så mange land, så mye lærdom, men det ble for tung bagasje å bære på, så da ble jeg plutselig sånn dum og naiv igjen. Jeg følte som om du startet på nytt på en måte? Ja, etter hvert så hadde jeg det nesten litt tungt, fordi det var så mye å tenke på, det var så mange opplevelser. Så da bare ble jeg enig med meg selv om at, ja, Alex, du har rett og slett hatt ditt livsår, og nå må du bare huske at det fremdeles er et publikum der ute som liker deg, og nå må du bare få lov til å være Alex videre. Det er mange som lurer på da, og også inkludert meg og Viggo. Hvorfor kysset du egentlig den tyske vinneren når du overleverte vinnertrofé? Nei, det var bare følelser som løp løpsk der, altså. Jeg var så glad. Jeg skulle gjerne ha kysset hele den tyske delegasjonen, men jeg rakk bare Lena. Altså, det er en veldig hyggelig gjeng, altså. Og Tyskland igjen, det er de som jeg har hatt mest vanskeligheter med å legge vekk fordommene mine med, fordi de syntes jeg var altså Tyskland, landet i seg selv, jeg synes det er veldig mange strenge folk der. Og det er helt forskjellig fra det jeg er. Jeg er veldig sånn
Altså, barna mine hadde sikkert kunnet spise 10 is hver dag, skjønner jeg mener. Kanskje ikke akkurat 10 is, men det er først nå jeg digger Tyskland. Ikke nødvendigvis bare på grunn av Lena, altså manageren hennes. Verdens mest forståelsesfulle og inkluderende menneske, altså. Jeg digger henne veldig. Men hvordan reagerte hun da, når du ikke sa? Jeg vet ikke. Sa hun ingenting? Nei, man så det på TV da, at hun visket et eller annet til meg, og så fikk hun prisen. Har du snakket noe med henne etterpå, etter at hun vant? Ja, vi har liksom hverandres nummer, så jeg bare sa til meg selv, nå skal ikke du plage hun stakkars jenta på festen, nå har hun vunnet, nå er hun ny vinner, nå må ikke du drive og legge deg opp i dette her, Alex. Men hva slags råd vil du gi til henne, du som har den erfaringen du har? Jeg ga henne råd før hun vant, at hun bare skulle drite i å høre på for mange råd. Fordi det er så mange som mener opp og ned om alt mulig, alt fra antrekk til volum på lyden, til vibrato i vokalen. Altså, fordi hun var så... Hun bare kom nesten gråtende inn på rommet og annet. Altså, hun syntes det var så veldig mye, da. Så mange folk som skulle mene noe. Og da sa jeg at, vet du hva, Lena, sa jeg, det betyr at folk vil deg vel. Og da skjer det. Det samme skjedde under Maria Haukås Storeng sitt nummer. At folk skjønte, herregud, hun der kan vinne. Og da begynner folk å bare mase, og alle skal mene litt, fordi alle vil jo gjerne tenke litt at de var med på seieren. Det var jeg som sa at hun skulle gå i svart. Skjønner du hva jeg mener? nrk.no/podcast. Nå er det jo sånn at en av de faste postene, som man sa i gamle dager, i Stjerneklart, er CV-en til gjesten vår. Og jeg har prøvd etter beste evne å satt sammen en CV for denne ganske unge mannens relativt korte liv, får vi si. Her er Alexander Rybaks CV. Takk. Alexander Rybak ble født den 13. mai 1986 i Minsk i Hviterussland, som sønn av Igor Aleksandrovitsj Rybak, og hans kone Natasha Valentinovna Rybak. Da Alexander var 4 år flyttet familien til Nesodden utenfor Oslo, der Alexander vokste opp. Igor og kona hans Natasha spiller en gammel russisk romanse. Natasha, den 5 år gamle sonen deres Sasha, og mor til Igor kom i mars. På toget og med turistvisum. 1 år etter at han kom til Norge, begynte Alexander å spille piano og fiolin, godt hjulpet av faren som er fiolinist, og mora som er pianist. Fiolin ble etter hvert hovedinstrumentet, og Alexander hadde faren som lærer fram til han var tenåring, da han begynte å studere fiolin hos professor Isak Schuldmann på Norges Musikkhøgskole i Oslo. I en periode spilte Alexander også i Vivaldi-orkestret, som hans far leda, og i Barat Dues juniororkester. Han begynte på Barat Due-akademiet som 10-åring. Fra han var 14 til han var 17 var Alexander elev hos fiolinisten Alf-Rikard Kaggerud, deretter hos Eileen Siegel i Oslo Filharmoniske Orkester, og hos Lena Rist-Larsen, som også er norgesmester i trekkspill. Sommeren 2002 fikk han et stipend som brakte ham gratis kurs hos Steven Ships i New Jersey, og en masterclass med Pinchas Zuckerman. Han fikk være med på flere norske festivaler og kurs, der han var musiker, konsertmester eller solist, og han var på turné i både Chicago, Spania, Russland og Polen. Høsten 2005 uroppførte han Daniel Thornhills fiolinkonsert Musica Aventurosa sammen med Ung Symfoni i Korskirken i Bergen. I 2003 meldte han seg i NRKs Kjempesjansen, men programleder Dan Børge Akerø vurderte ham som litt for sped og litt for ung. Alexander meldte seg til Idol i 2005, men røk tidlig ut. Det var gøy å bare komme på TV, synes jeg. Men altså, det er jo lang vei fra Idol til CT-jentene søndag. Dette må du forklare. Man kan jo heller si at det er lang vei fra CT-jentene søndag til Idol. Ja. Fordi jeg begynte jo, altså det er jo klassisk fiolin jeg driver med. Året etter fikk han imidlertid delta i Kjempesjansen, og vann. Sommeren 2008 reiste han rundt på øyene Valderøy, Vigra, Giske og Godøy på Sunnmøre, og tilbød seg å spille huskonserter mot mat og overnatting. Etterspørselen etter konsertene økte etter omtale i Sunnmørsposten. På Giske skrev han en sang han kallet Fairytale.
Han medvirket på barneplata Magiske kroker og hemmeligheter, produsert av Linn Skåber og Jakob Young. I 2007 spilte han hovedrollen i Spelemann på taket på Oslo Nye Teater, og fikk Hedda-prisen for innsatsen. Det var en genistrek av hukefattig kjempesjansevinner Alexander Rybak, som har fått en betydelig plass i oppsetningen, og gjør det med et nydelig fiolinspill og masse skjerme. I fjor høst spilte han hovedrollen som Kjetil Mo i en oppsetning i Lillesand, som 10-årsmarkering for Kjetil Mos død, og han spilte rollen som fiolinspilleren Levi i filmen Johan, som hadde premiere i mars i år. I 2009 deltok han i Melodi Grand Prix med sin egen sang Fairytale, vant konkurransen med mer enn 600 000 flere stemmer enn andreplassen, og solgte gull med den utgitte plata. Albumet Fairytales fikk meget gode kritikker. I den internasjonale finalen i Moskva vann Alexander med ny poengrekord, 387 poeng, det vil si et gjennomsnitt på 9,44 poeng fra hvert land. Etter seieren i Eurovision Song Contest har Alexander turnert sammen med dansegruppa Frikar, både i Norge og ellers i Europa. Hans andre singel het Funny Little World, og da den kom ut, var det første gang i historien at 2 singler med samme norske artist toppet salgslistene her hjemme. Han var kåret til årets spellemann under Spellemannsprisen 2009. Nå har han jobbet med et nytt album som kommer ut til sommeren, og singelen Oa er allerede på markedet. Alexander Rybak bor på en nykjøpt leilighet på Aker Brygge. Ja, Alexander, hva syns du om CV-en din? Kjempebra, takk skal du ha. Du får den til å høres så imponerende ut. Ja, men det er jo imponerende, jeg må jo si. Det er som jeg sa, ditt relativt korte liv. Du er 24 år. Ja. Du har rukket en god del opp gjennom disse 24 årene dine. Jeg prøver. Men det var ikke helt sant at du bor i leiligheten på Aker Brygge, for du har ikke flyttet inn ordentlig ennå. Ikke ennå. Jeg har ikke viet inn leiligheten heller, med venner liksom. Så... Men hvorfor ville du bo der? Jeg la ikke så langt fra mamma på Nesodden. Så jeg kan bare sende opp en nødrakett. Er du en mamma der? Absolutt, vil jeg si, egentlig ikke. Nei, jeg er jo på en måte ikke det, fordi jeg har jo bodd i en koffert det siste året uten at jeg har klagd over det. Men når jeg først kommer hjem, så får jeg jo helt umenneskelig behandling av mamma. Umenneskelig god, da. Altså, det er helt vilt hvor mye hun har i kjøleskapet sitt til enhver tid. Vasker hun klær dine da? Blant annet. Ja. Mødre har gjerne fulle kjøleskap, jeg tror det bare er sånn. Og vasker ikke. Ja. Det gjorde mora mi også til meg. Ja. Ja. Jeg vasker dem selv, da. Men Alexander, du bodde i Hviterussland til du var en sånn 4-5 år, og selv om du kanskje ikke husker så mye fra det, hvordan har din tverrkulturelle bakgrunn preget livet ditt? Veldig, veldig mye. Det er jo hvis man skal ta den korte versjonen, så er det det at jeg har beholdt nostalgien da, og melankolien fra de slaviske røttene. Samtidig som at jeg har kastet vekk alt det andre, som at man drikker masse vodka og begynner å slåss og sånn. Jeg hittil har klart å kunne slå i veggen da. Ja, du sitter med gips her. Ja, det gjør jeg. Det er en helt annen historie. Men fra Norge så har jeg skjønt at det hjelper å smile. Man skal ta vare på de gode øyeblikkene. Det eneste som nordmenn ikke er så gode til, er at når det først regner, så er man helst i kjelleren og ser en trist film og sånn. Mens hviterusseren i meg liker å gå ut og snakke med fuglene og lage en ny sang, på en måte. Jo tristere, jo bedre. Du har jo etter mitt skjønn øvd noe aldeles vanvittig mye på fiolinen din opp gjennom barne- og ungdomsårene. Og hvordan har du kunnet hatt så stor disiplin til øving? Jeg har stor disiplin. Det er heller pappa som hadde store ambisjoner. Det er jo ikke så vanskelig å ha stor disiplin når man er i ett rom, og liksom begge foreldrene dine er utenfor.
Og hvis de hører at du slutter å øve, så det stopper var de klokka, sånn, altså? liksom. Det var sånn altså at du... I noen ganger, men de belønna meg veldig. Altså, etter hvert som jeg skjønte at alle de andre barna på Nesoddtangen skole faktisk ikke trengte å øve fiolin 4 timer hver dag, da begynte jeg å skjønne at ja, da hadde jeg retten på min side, så da begynte jeg å kreve litt ekstra Lego-klosser og sånn. Du var ikke i tanker om å ringe til barneombudet? Nei. Nei. Men det er jeg veldig glad for at jeg ikke har gjort. Men er det litt av din hviterussiske bakgrunn som slår inn i denne disiplinen og denne måten å se det på, at man må være disiplinert og øve veldig mye for å bli flink? Ja, du vil veldig gjerne at jeg skal være disiplinert, du. Det har jeg aldri vært. Men jeg vet ikke. Kanskje jeg er disiplinert nå, da, med mennesker rundt meg. Hvis man tenker på hvor mange mennesker jeg må forholde meg til, så passer jeg på å aldri såre andre. I hvert fall ikke med vilje, da. Og det er jo mange, alle driver og sier at jeg uttaler meg så dumt i aviser og sånn. Men hvis man tenker seg om, har jeg egentlig noen gang drevet og gitt andre kritikk? Jeg prøver liksom å la være. Men selvkritikk og vise mine dårlige sider, det gjør jeg veldig gjerne. Fordi da er man jo bare litt mer spennende menneske. Det er det som gjør deg menneske. NRK P1. Du, vi snakket jo i stad en del om CV-en din, hva du har gjort og litt sånne ting, men det er jo nærliggende også... Jeg har tungeskyssa en hest. Det visste dere ikke. Det visste vi ikke. Det var en sånn nøttelig sannhet. Ja, det er ikke så viktig. Nei, det var kanskje ikke det. Men du, hva er det viktigste du har lært av foreldrene dine? Det er sikkert veldig, veldig masse. Men akkurat nå husker jeg bare noe pappa lærte meg om at hvis en jente fletter håret sitt foran deg, så betyr det at hun er interessert i deg. Har det stemt så langt? Ja, men jo, nå husker jeg litt flere ting. Det er rett og slett at jeg må aldri glemme mine røtter, og at jeg må være stolt av å ha den miksen jeg har, da. Altså, jeg har jo egentlig ikke noe miks. Jeg er jo rent hviterusser. Men det er bare det at jeg har levd så lenge jeg er i Norge. At jeg er jo norsk. Så det handler om å blande alt det man har fått med seg i livet. Og det minner mamma meg på hele tiden. Du har jo ingen søsken, Alexander. Nei. Hvordan tror du ville ha vært som bror? Det spørs hvilken fase man snakker om. Jeg er veldig flink med, eller jeg skal ikke skryte på meg at jeg er flink med barn, men jeg er veldig glad i å være med barn. Og nå føler jeg i hvert fall at jeg ikke trenger å ha noen søsken, fordi jeg føler at jeg har så mange søsken overalt. Det kommer så mange småtasser og løper bort til meg og gir meg en klem og skal ha råd om det ene og det andre og skal ha meg ut og leke fotball. Og da tenker jeg ikke sånn at nå skulle jeg ønske at jeg hadde en som jeg virkelig kjente og som jeg kunne følge hele livet og sånn. Fordi jeg tenker omvendt, det er så deilig at jeg får alle godene. Jeg får liksom latteren og smilet fra de barna, og de forteller meg morsomme historier og sånn, og så slipper jeg sånn bleieskift og sånn, ikke sant? Som familie gjør. Så jeg får liksom bare det beste. Hva med den utvidet familien da, sånn som besteforeldre, tante og onkler, hva har de betydd for deg? Jeg fikk dessverre ikke bli kjent så godt med morfar. Han døde da jeg var ganske ung. Og hvordan blir det? Farfar døde før jeg ble født. Men begge bestemødrene mine lever, og de krangler litt mellom seg. Jeg har lært veldig mye om mamma og pappa via bestemødrene mine. Fordi det er liksom 2 svigermødre som er med. Og den ene mener jo selvfølgelig at pappa er best, og den andre mener at mamma er best. Så de hjalp meg veldig mye, fordi de gjorde meg oppmerksom på de svake sidene til både mamma og pappa. Og de begynte jeg å bruke til min fordel, da. Er de stolte av deg, disse 2 bestemødrene dine? Absolutt, og jeg tror at begge 2 bor i hver sin hytte, og det er litt lenger vekk fra byen, da.
Nei, ok, det er om sommeren. De bor i blokker, men om sommeren så bor de hver snitt, og i fjor sommer så fikk de masse besøk. Det kom sånn skolebusser bort til dem og skulle hilse på dem og sånn, så jeg tror de syntes det var stas. nrk.no/podcast. Da, Alexander Rybak, er det på tide å høre hva vårt faste panel tror om kveldens gjest. Er du spent? Ja, absolutt. Skal jeg ta på meg disse Nei, hodetelefonene? du trenger ikke det. Nei. Det her er da personer som ikke kjenner vår gjest Alexander personlig, men som har gjort seg opp en mening om hvordan nettopp han er. Jeg tror ikke han er så sjenert og så blyg og så overveldet av all oppmerksomheten som han gir uttrykk for å være. Jeg tror han vet utmerket godt hvilke strenger han skal spille på, bokstavelig talt, for å få publikum med seg. Og så tror jeg tror Alexander Rybak er snill, først og fremst. Han virker utadvendt på en måte, og så vet du på en måte ikke om det den egentlige Alexander Rybak du ser, eller det den han tar på seg i media. Så det er egentlig litt spent på om det går an til å komme under huden på Alexander Rybak. Under huden til Alexander Rybak så finnes det kanskje en genert side også. Og så finnes det en side som jeg tror elsker det rampelyset han får lov til å oppleve. Og så finnes det etter hvert nå kanskje en litt sliten Alexander Rybak. Jeg tenker at han må være ganske sterk, fordi at han er så innmari ung. Og han har så store talenter, han har så egen drive, han gjør så mye som ingen andre gjør. Og han har på en måte kjørt sitt eget løp, oppfatter jeg. Og det gjør man jo ikke ustraffa i Norge. Jeg tror han har vært en sånn irriterende seksåring med oppstopper, som har liksom sagt at 'jeg skal bli artist'. Og så har alle ledd og tenkt 'ja, hverdagen kommer til deg og gutten min'. Og så har han gjort det. Stått på sitt. Gjort akkurat som han ville selv. Hjem til Alexander Rybak, da ser jeg for meg et sånn gutterom. Han er vel praktisk talt aldri hjemme, eller da, for den del. Så det blir litt sånn hauger med klær som forteller om en fyr på reisefot, en fiolinkassehist og en sånn fiolinkassepist, og så masse uåpnet post, masse uåpnet fanbrev som en skal besvare i morgen. Han er jo et kjempeunderholdningstalent, på noe vi ikke har i Norge, på akkurat den måten han gjør det på. Så jeg tenker at det går bra med han faglig sett, og så vet jo ikke jeg hvordan han har det. Han er jo god til å spille feler, synes jeg i hvert fall. Han er god til å synge, og den som han vant med i Grand Prix, det er jo en fengende låt, så han er en god musiker, helt sikkert. Av sånne andre typer ting, så ser jeg for meg, han er jo så ung, vet du. Han er ikke noe god til å lage mat enda, for det har han ikke lært seg. Og han er sikkert ikke så veldig god til å rydde og vaske og den type ting. Men kanskje han er god til å trikse. Jeg ser for meg at han er god på, han er fortsatt en liten gutt, så kanskje han er god på sånn sykkelkunst og sånt. Steila, lenge på bakhjulet, og den type ting. Det tror jeg faktisk. Hvis man skal være kjæreste med Alexander Rybak, så tror jeg man må enten være like mye selv. Jeg tror han er mye og ganske intens. Eller så må man være akkurat det motsatte, og på en måte hanskes med at noen mennesker krever mye, og er relativt opptatt av seg selv, kanskje. At man på en måte har en eller annen tålmodighet da, med store ego. Alexander Rybaks skjulte talent må være at han er en råtass til å dans, hva heter det sånn? Hallingdans, tror jeg. Han er sprek og spretten. Så han kunne sikkert ha gått inn som en sånn assosiert medlem av denne frikargjengen. Jeg tror han har et skjult dansetalent. Ja, Alexander Rybak. Å, fy flate. Jeg er jo en åpen bok. Det var 3 blinkskutt, altså. Rett i nesa på meg. Det eneste er at han mannen med den behagelige stemmen, han hadde dessverre feil om de triksene. Og er det han samme som mente at jeg dansa? Nei, det var begge menn hadde feil, altså. Hun dama nevnte ikke det, og det er jo smart, fordi jeg har problemer med å ha
hodet under beina. Så alt som går på akrobatikk, til og med stuping. Hver gang jeg prøver å stupe, enten det er fra 1 eller 3 meteren, så med en gang hodet kommer under beina, så får jeg blackout. Så jeg er ikke noe god på akrobatikk. Så frikar kan jeg ikke danse, men sånn halvlig til sider, så føler jeg meg veldig, veldig kul på dansegulvet. Slowdance kan du? Nei, ja, men jeg er veldig glad i å danse. Alt mulig slags dans. Så lenge det ikke har noe med akrobatikk å gjøre, så er jeg ingen frikar. Jeg skjønner ikke at de greier det. Og det der kjærestebiten, den drepte meg helt, altså. Det er at folk kan, wow, det er folk som har fulgt med litt da, som ikke har så mye fordommer. De er smarte. Det er visst folk som lærer av andre mennesker. Så har de kanskje til og med klart å lære litt av meg, jeg vet ikke. Jeg lærte i hvert fall veldig mye om dem, om meg selv. Det var ikke verst. Det er bra. Det tror jeg første gangen at vi har fått en reaksjon på panelet vårt. De sa her at du er utadvendt på en måte, men er det egentlig den egentlige Alexander vi ser? Hva tror du om en sånn uttalelse? Nei, at jeg vet at... Ok, et eksempel da. Hvis du er mørkeredd, hva skjer da? Det første er at du begynner å puste fort, og så begynner øynene dine å flakke litt fra side til side, og så begynner du å løpe, ikke sant? Men hvis man vet disse faktorene, kjenner til de godt, så er det bare å la være å puste fort. Det er bare, tar man og puster rolig og behersket. Man ser rolig på en ting av gangen, og man går sakte. Og det kan påvirke at du ikke blir redd. Så de gangene jeg egentlig ikke føler for å være en glad og utagerende person, så passer jeg på å bare acte, da. Bare spille glad og utagerende, og etter 10 sekunder så føler jeg meg glad og utagerende. Så det fungerer altså? Ja, men de har helt rett. Av og til så skulle jeg helst bare vært på gutterom og spilt. De glemte å nevne TV-en, da. Herregud, det er det viktigste i livet mitt, TV-en. Hva ser du på? Masse serier på DVD. Lost og 24 er favorittene. Og Oz ser jeg på. Jeg fikk det av en venn av meg til jul. Han som rapper på rappesangen min, Thomas. Og det er kanskje den beste serien jeg har sett, altså. Men vi har også hørt i panelet at de sier at han har kjørt sitt eget løp, og det gjør man ikke ustraffa i Norge. Hva tror du de mener med det? Nei, at det alltid er en bakside med å få et helt fantastisk liv, et betydningsfullt liv som gir glede til mange mennesker, og det er at andre kommer til å trykke deg ned på den måten de kan. Og det er vel fortjent, synes jeg, fordi det er akkurat som altså de som raner en bank og får mange penger, og de risikerer å bli satt i fengsel, ikke sant? Og det ødelegger jo ikke livet deres for alltid. De får liksom 10 års fengsel, så hvis de oppfører seg, så fortsetter jo livet etter det. Og akkurat sånn tenker jeg. Ja vel, får jeg en ener her og der? Ja, da kommer et nytt prosjekt etterpå. Jeg så at du nikket veldig når det ble nevnt dette her med masse uåpnet post. Ja. Når det ble sagt her. Hvordan ser det ut på hjemme hos deg? Er det et gutterom? Ja, har du fått brev noen gang? Vet du hvordan det ser ut før du har åpnet det? Ja, tenk deg, og så ganger du det med, jeg vet ikke hvor mye er det nå, 600 på rommet mitt, uåpnet brev. Og så er det kanskje 1000-2000 på rom til mamma, og så er det kanskje 1000 i hybelen min. For ikke å snakke om alle de åpna brevene, da. Det er de jeg liker å se på mest, for jeg tenker, ja, det er jo den jobben. Hva gjør du med brevene som ligger der? Ja, men som ligger der uåpnet? Ja, ennå har jeg ikke klart å finne en ordning der, også, men jeg må jo skaffe meg et museum. Men må du lese alle brevene? Jeg må ikke, selvfølgelig ikke. Jeg må lage musikk til folk. Men jeg liker å lese de brevene jeg får tid til. Og mamma har ordnet dem kronologisk, så nå leser jeg brev fra, desember i fjor. Okay. Jeg får masse, jeg har skikkelig julestemning da. Jeg har fått så masse julebrev det siste. Det er spørsmål fra en lytter her til deg om akkurat dette her. Har du hengt de fine brevene du fikk på veggen? Det må ha vært
gigavegg hvis jeg hadde gjort det. Nei, jeg har hengt noen gaver. Det er Hva får du i gave, da? alt fra sokker til det er veldig koselig med sånn observative mennesker som legger merke til hva jeg liker og sånn, i intervjuer og sånn, for eksempel. Og jeg skulle ønske de hadde vaniljekola i Norge og sånn, ikke sant? Og så får jeg jaggu en svær boks med vaniljekola med posten. Tør ikke akkurat å åpne de flaskene liksom, etter at de har flydd i 5 timer. Det er tanken som teller. Ja. Du, vi hørte her også, du er visst nok for ung til å være god til å lage mat, og for ung til å være god til å rydde og vaske. Hva er jeg ikke for ung til, lurer jeg på. Kan du motbevise den teorien, eller traff de spikeren på hodet her? Vet du hva, jeg har nettopp invitert en jente med meg på hybelen min, hvor jeg bodde før. Og der prøvde jeg å lage middag til henne på så romantisk vis som jeg kunne. Hva lagde du da? Det ble jeg har allerede fått det ut av hodet. Nei, det var spagetti med kjøttdeig. Men det var med på en veldig fin måte. Du skulle sett den kjøttdeigen. Og det var masse krydder som jeg hadde kjøpt selv. Og jeg fant fram smørret selv, og det var ikke måte på. Har du sett Lady og Landstrykeren, Walt Disneys film? Der spiser de spagetti, ja. Så plutselig så kliner de. Ja, var det som var inspirasjon? Nei, det viktigste var å gi mat til jenta, altså. No. Du, klokka nærmer seg 23 her i NRK P1, og snart skal du få siste nytt. Og etter det så skal du få høre fra folk som kjenner kveldens gjest her i Stjerneklart, Alexander Rybak, godt. Som for eksempel faren din, Igor Rybak. Sier, mor, hvor er du? Som roper i skogen. Og han sier, ikke spør på norsk, fordi du får svar, det er 3:15 nå. Ikke sant? Det var veldig, sånne komiske situasjoner, det var veldig ofte at vi måtte bare le. Det var veldig morsomt. Ja, mer fra pappaen til Alexander Rybak. Igor skal du få litt senere i sendingen. NRK P1. Det strømmer på med meldinger til Alexander. Er du klar for å ta en par av dem? Kom igjen. Og det er faktisk lyttere også i det store utland. Vi har fått meldinger både fra Finland, Hellas og Tyrkia. Jeg har noen dedikerte fans også. Det er tydelig det. Her kommer en fra Finland. Jeg lurer på om jeg skal lese den, Henriette. På finsk? Med finsk. Nei, ikke på finsk, men med finsk aksent. Ja, kom igjen. Hur kommer det sig att du gillar Finland så mycket att du skriver en låt om vårt land? Jag kommer från Finland, så undrar det. Och gillar du ballett mycket? Oi. Ja, ta det siste først da. Ja. Ja, jeg har ikke så mye imot ballett, og jeg liker det mer og mer. Jeg hadde en fase hvor jeg ikke likte det. Da min første kjærlighet dro fra meg og ble sammen med en ballettdanser. Men det har jeg lagt vekk, og nå liker jeg ballett. Ja, særlig Svanesjøen. Ok. Nå glemte jeg det første. Nei, jeg har skrevet en sang om Finland på mitt nye album. Og den het? Suomi. Ja vel. Jeg er som kjent ikke så kjent for min kreativitet når det gjelder tekst, men den er enkel. Suomi, Finland in my heart. Fordi jeg rett og slett synes at Finland er det landet som jeg kunne identifisere meg med. Hvis jeg hadde vært et land, så hadde jeg vært Finland. Fordi det der vi snakket om i stad, om dere melankolien i Hviterussland og optimistiske Norge, og jeg kan nevne litt mer om at det er mye mer disiplin i Hviterussland. Der er det sånn kjempestrengt helt fra man er sånn 4 år, mens her koser vi oss, ikke sant? Og her koser vi oss, men det kommer et tidspunkt hvor man plutselig tenker, ok, hva skal jeg egentlig i dette livet? Annet enn å kose meg. Mens Finland klarer å mikse de 2 kulturene, og jeg ble helt måneblåst da jeg kom på en skole der. Og de spilte for meg, og de var så glade, og det er det beste kvaliteten jeg har hørt på skolenivå. Og de var helt avslappet, det var liksom ikke noen skoleuniformer eller sånn. De hadde det kult, og de var dritflinke. Sånn skal det være. Nei.
Da må du lære deg finsk. Nei, jeg har laget en sang til dem, det får holde. Suomi. Ja, Suomi. Ja. Og så er det en hilsning fra Tyrkia. Det er Alev Kanbolat. Hvis du hører på Alev, så skjønner ikke du en dritt norsk skriver på engelsk. Men jeg synes det er så veldig fint å høre at du er så avslappet i studio, og høre stemmen din synes jeg var veldig fint. Ja, klokka er jo meget, og så er det vits å hisse seg opp. Så er det Anastasia Dorvetaki fra Hellas, som skriver på engelsk: What is your craziest dream, eller wish, or have you ever tried, or will tried, to follow it? Tja, jeg vet ikke hva hun sikter til, om hun... Hva er det villeste du kunne tenke deg å gjøre? Det her kommer fra en dame som sendte meg på Facebook en veldig eksperimentell novelle. Jeg vet ikke om det eller ikke, men hun er fantastisk. Så, men jeg tror hun vil noe dypere her. Ok, men hun ønsker jo vidt jeg har jo egentlig lyst til å starte en skole, jeg da. Hvor barn lærer å spille, ikke nødvendigvis bare klassisk, men en sånn veldig, veldig, veldig allsidig skole, hvor man lærer alt innom musikk. Kanskje til og med litt skuespill. Selv om jeg ikke kan noen ting om skuespill. En slags LIPA da, Liverpool Institute of Performing Arts. Der gjorde du det hele veldig veldig mye spennende. Det er sant det, vi har en sånn skole. Ja, men det ligger jo i Liverpool og ikke i Norge. Det er sant, ikke på Nesodden, nei. Du, som de her SMS-ene som strømmer inn med kodeord stjerneklart til 1987 tilsier, så har du hatt et fantastisk år. Det har vært veldig mange oppturer. Men så entret vi i februar 2010, så skjedde noe. Hva var det som skjedde da? Var det her et spørsmål? Det var fra meg. Ja. Ja, det ble litt for mange SMS-er. Litt for mange folk som lurte på hva som skjedde next, liksom. Så jeg orket ikke mer, og det var midt oppi et management-skifte, og jeg prøvde å bli snill gutt når det gjaldt jenter. Og alt kokte sammen egentlig ned til at jeg... Nei, det kokte ikke ned, det kokte dessverre opp. Det kokte. Og jeg kokte, og jeg bare satte en stopper for det. Jeg måtte bare si rett ut offisielt at please, ikke plag meg de neste ukene. Men hvorfor velger du å offentliggjøre det på Facebook? Fordi det er teit å komme og ha VG-intervju om det. Facebook er der man har vennene sine, og i stedet for å drive og sende en sånn masse SMS, så er det bedre å bare si til alle. Og det som skjedde var faktisk at de sluttet å sende meg noe som helst, hverken på Facebook eller SMS. Helt til de så meg i form igjen. Så jeg har med kloke mennesker å gjøre. Dessverre er jeg den minst kloke av dem. Jeg skjønte jo selvfølgelig ikke at denne meldingen resulterte jo rett og slett i at selv om jeg fikk fred, så fikk jo de rundt meg, de nærmeste og familie sånn, mye mer å gjøre. Ja, hva gjør det med deg, at så mange andre blir involvert i det du prøver å få fram som et budskap? Blir du lei deg? Ja, jeg ble lei meg først og fremst på grunn av at jeg var så dum, at jeg ikke skjønte at dette her ville påvirke de rundt meg. Men. Det sier kanskje litt om det presset man blir utsatt for midt oppi det hele? Kanskje? Ja, og man lærer heldigvis av det. Det er en av de tingene jeg har lært som jeg ikke har glemt. Skal vi ta et lytterspørsmål til før vi tar en Maria Haukås Storeng-låt, Viggo? Gjerne. Ja, det er en eller ei som heter Ida, som spør om du kommer til å ha noen konserter på Østlandet i sommer. Hvor er dette her da? Vi bor på Østlandet. Ja, det er perfekt. Vet du hva? Lørdag 5. juni så har jeg konsert på Sluserockfestivalen. nrk.no/podcast. For 3 år siden så spilte Alexander Rybak i musikalen Spiller man på taket på Oslo Nye Teater. Der fremstilte han hovedrollen Tevjes tanker ved hjelp av fela si. Og Tevje ble spilt av Dennis Storhøy, skuespilleren altså, som gjennom denne produksjonen ble godt kjent med Alexander. Og det her er hva Dennis Storhøy tenker om Alexanders store talent. Spennende. Jeg var vel, for å si det helt ærlig, i førsten når jeg møtte Alexander,
så skjønte jeg jo at den mannen hadde et potensial som måtte nå utover Norges grenser. Da. Hva vil du si hans aller sterkeste side? Ja, kanskje leting etter kjærlighet, tror jeg. Det går jo ikke en dag på nettet uten å se at han hele tiden leter etter kjærlighet i sitt liv, så det må jo være virkelig hans sterkeste side. Det viktigste tror jeg var å lære ham tålmodighet i forhold til at du kan jobbe sammen i 10 uker og ikke skjønne en drit av hva du driver med. Og han så jo som et spørsmålstegn i hvert fall 8,5 uker der. Men jeg sa til ham at nå kan vi endelig begynne å jobbe sammen, og han var jo som spellemann på taket da. Tanken til Tevje, som var en genistrek av Svein Sturla, og endelig ha spellemann i stedet for at han sitter på taket først og sitter på taket i slutten av et stykke, så lot han Alexander spille tankene til Tevje som en usynlig figur. Og når Alexander skjønte hvilken betydning han hadde for rollen der, så tror jeg det gikk opp et lys for ham, og det gikk opp et lys for meg også, i forhold til at stykket var tolket på en helt ny måte enn det vanligvis har gjort. Vi kunne ikke gå en dag på jobb like ved teppet gikk opp uten å sparke hverandre på leggene og ha våre koder sammen da. Så han og jeg har vår interne humor, tror jeg. Det fikk vi gjennom 100 forestillinger, og han er jo som veldig mange av oss som jobber i den jobben, at vi er litt sånn originale på våre måter å treffes på. Den eneste svake siden jeg så var at han kom inn i et teater hvor man jobber på litt andre måter enn man gjør i konsertsammenhenger og sånt nå. Hvis jeg hadde vært Rybak, så ville jeg spurt om like mange spørsmål, men for min del så kan jeg ikke si at han har noen sånn elementære svaksider, men kjærlighet er jo, det gjør det jo svakt da. Hva det morsomste du har opplevd sammen med han? Det lunsjene våre. Da spiser vi sushi og spiser kinamat og snakker om ting som ikke står i media. Nå gjelder det bare å på en måte konsentrere seg om det som hans mål liksom. Men vi har et ufattelig talent i landet som jeg kommer til å følge med hele tiden til veis ende. Jeg har spilt både Turgenev og Dostojevskij og Tsjekhov og alt som finnes av forfattere. Og de har en egen tankegang, og det vet vi jo fra Russland, at de spesielle, både følsomme og drittøffe mennesker, som jobber liksom, og de har ikke alltid kommet like lett til alle ting i verden. Hans holdning bare, synes jeg skulle være motivasjon for alle norske kunstnere. Ja. Wow. Du sitter jo litt av meget oppmerksom. My man Dennis, altså. Hva synes du om hans karakteristikker av det? Nei, han treffer jo i hvert fall blink. Altså... Nei, og så det så flaut å prate etter, for han ordlegger seg så fint. Han jo skuespiller da. Ja. Og så kommer jeg da, som ikke skuespiller, og så skal begynne å takke. Det skjønner en. Jeg føler meg så virrende. Hva sa du, det sjelden? Det sjelden en gjest har vært så stille når vi har spilt et innslag om dere selv. Ja, men det jo bare på sin rette plass. De snakker om meg. Klart jeg må lytte. Du, han sier at din sterkeste side letinga etter kjærligheten. Hva tror du han mener med det? Jeg vet nøyaktig hva han mener med det, og jeg har ikke lyst til å utdype meg for mye, men det rett og slett at jeg vil ha en helhet i livet mitt. Jeg vil ikke, når jeg 60 år, så har ikke jeg lyst til å måtte samle 40
40 eller 100 jenter rundt et bord for å mimre om de siste 30 årene. Jeg har lyst til å ha en liksom, som jeg gir alt til, og som gir alt til meg. Og ja, jeg skjønner jo at det er litt urealistisk, men Ja, er det det? ja, hver gang jeg sier til en jente at jo, det er greit at jeg er artist og sånn, men egentlig så tenker jeg å flytte på landet etter hvert og få barn og sånn. Da blir jeg straks nok så uinteressant, skal jeg si det. Men at kjærligheten kommer til deg, og Alexander før eller siden, det er nok så overbevist om. Jeg òg, faktisk. Det er bra, da er vi i hvert fall 2, da. Hva er det viktigste du har lært av Dennis Storhøy? Altså, Han snakker om tålmodighet, for eksempel. Ja. Nei, det er langt ifra det viktigste. Jeg har aldri klart å være noe tålmodig. Jeg har lært meg å lytte. Og jeg har lært meg at det handler ikke om autoriteter og mennesker som har levd lenger enn andre. Det handler bare om at legger man litt velvilje til, så kan hvem som helst lære masse av hvert eneste menneske på jord. Man må bare prøve å forstå den andre, i stedet for å... Altså, fordi hva godt har det vel at man forteller og driver og skryter om seg selv. Men hvis de andre spør, så vær så god. Men jeg mener, det er jo så mye viktigere å prøve å forstå et menneske. Fordi det selv har man jo forstått for lengst, forhåpentligvis. Og hvis man ikke har det, da må man gå litt inn i seg selv. Han snakket også om noen koder dere hadde sammen. Hvilke av dem har du tatt vare på? Litt av gamet der er at hvis jeg snakker om dem, så har jeg ikke tatt vare på dem. Ok, det synes jeg var et klokt svar. Ja, det var Jo, takk. Ja. Men hva foregikk under lunsjene sammen med Dennis? Nei, det var rett. Altså, det er det som er greia med han, at av og til så kommer det mennesker i livet ditt som du ikke trenger å gjøre en dritt med for å ha det gøy. Man kan bare snakke. Gud gav oss en tunge, og den er ikke bare til å rote med jenter med. nrk.no/podcast. Du hører på Stjerneklart her i NRK P1. Alexander Rybak er kveldens gjest, og det er vel ingen understatement, Viggo, å si at det hagler inn med SMS? Ja, det er sjelden i Stjerneklart at vi kan si det virkelig med hånda på hjertet, at det hagler inn spørsmål og kommentarer, men det gjør jeg faktisk i kveld. Jeg tror aldri jeg har opplevd så mange spørsmål. Yes! Noen gang i Stjerneklart historie, faktisk. Kjempebra, det liker vi å høre. Jeg var litt fedd på rekorder i fjor, men ikke i år. Så det er på tide. Det er bra, og det er tydeligvis en aksjon i gang i Romania, for det er veldig mange kommentarer. Protestaksjon, eller? Nei, det er greetings from Team Rybak i Romania. Ja. Jeg regner med at de skjønner kanskje ikke så veldig mye norsk. All right, men but just thank you, and I like your song, love your song. You probably have several songs, so ja, I listen to them all. Mirela Joneta, Alina Daniela. Der er de. Mirela Pisikutsa. På rekke og rad. Ja, det var ikke Nikolai Darjan. Og han også, ja. Shintia Diamantese. Og alle sammen sier Alex, we love you. Hope you haven't forgot us. Absolutely not. And I got your card. Thank you very much. Og så er det jo selvfølgelig en del norske som sender spørsmål. Og Wenche sier, hvordan tror du det blir å holde konsert på Sluserock med en brukket finger? I en gjeng Facebookers som skal dit fra flere land. Og Sluserock er altså i Telemark, slutt å faste, i Nome. Det er jeg helt enig i. Og der skal jeg ha konsert på lørdag, det er sant. Og jeg lurer på om jeg må ta av gipsen også, bare for den ene dagen. Eller ikke. Kanskje jeg lærer meg å spille. Fiolin er ikke så farlig, fordi jeg blir faktisk nesten enda bedre. Men det er buehånda, ikke? Det er ikke sånn du skal... Ja. Nei, men det er likevel, det er jo... Man skulle trodd at jeg var kjempehandikappet, fordi man trenger jo alle 5 fingrene på buehånda for å være fleksibel. Men jeg er så macho i spillingen min at jeg har om mulig blitt bedre med gipsen. Ja, for det er jo ikke noe lurt å ta av gipsen, for det vil jo gjøre fryktelig vondt, vil det ikke? Det vet jeg ikke. Jeg føler at kanskje jeg har blitt litt svak, og først og fremst så klør det noe sykt. Men takk for omtanken. Hvem var det som sendte
Det var en som het Wenche. Ja, som skal hjertelig på takk for konserten. omtanken, Wenche. Du får vink til Alexander da, når du står der blant publikum. Det er derfor jeg har med meg 3 fiolinjenter, fordi det er sånn at hvis jeg skader et eller annet, så er det 3 vikarer, liksom, som kan gjengi fiolinlyd. 3 supervikarer. Ja. Vi har et spørsmål fra Øresvik. Kan du komme til Rødøy musikkskoles konsert i Øresvik den 10. juni? Det ville bety hele verden for alle barna som prøver å få til noe i en kommune uten penger til utvikling av talenter. Med vennlig hilsen Helge fra Rødøy kommune. Send mail til management@alexanderrybak.com, og akkurat sånne ting elsker jeg å gjøre. Da driter jeg i penger, altså. Ok, jeg vil gjerne få dekka reisen. Jeg liker ikke. Men det er sånn som der er jeg på Giske igjen. Eller Giske heter det kanskje. Forresten, hørte dere, er det Øresvik, eller er det Øresvik? Det må vi finne ut av etter hvert, men jeg tror det er Øresvik. Ja, men Øresvik, liksom? Sånn som Øresus? Nei, jeg tror ikke det er en dårlig plass av konsert på et tilfelle. Så er det da et spørsmål til. Fra Romania. Alina fra Romania skriver I have one question for you. What quality do you appreciate more in a girl? More? Ja, less is more, kanskje. At hun gjør seg litt liten. Det er koselig. For det viser faktisk storhet. NRK.no/podcast. En av dem som kanskje kjenner deg aller best, er pappaen din Igor, og her er hva han har å si om sin sønn. Wow. Helt normal gutt. Litt for mye talentfull, kanskje. Jo, han begynte å komponere veldig tidlig, og spiller flere instrumenter og synger, og ja, sånn er det. Sterke sider, ja, forståelse kanskje. Forståelse for mennesker. Og han er snill, han er høflig. Og det tror jeg er det sterkeste. Jeg setter veldig stor pris på det i andre mennesker. Svake side. Han er ung. Det er det. Ja, jeg kan ikke si objektivt som kan svare det. Jeg synes han er veldig, veldig søt og grei gutt. Veldig tålmodig, det må jeg si. Fordi det krevde å øve. Han aldri klaget, aldri. Sier jeg sliten og sånn, aldri sa det. Han bare måtte spille, måtte øve og andre ting. Jo, det var selvfølgelig stort, veldig, veldig stort. Plutselig ble så kjent i Europa og verden og fått masse oppmerksomhet, ikke sant? Det var veldig, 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 veldig stort. Vanskeligste, jo, det er gullpresse, eller massmedia som du vet, som massmedia som masser for mye. Derfor det er det som de vil ha sånn informasjon som ikke negativ, men sånn litt rar informasjon, ikke sant? Sånn privatliv, som det er sånn paparazzi-informasjon som vi liker ikke sånne ting. Jo, de ringer selvfølgelig, fra forskjellige sinter og fra forskjellige land. Og masse faen kan ringe midt på natten, og klokken nett kan ringe og spørre hvor høy Alexander med sånn. Det er litt frekt av og til, men det må vi leve med. Ja, men det er akkurat det som han hadde veldig stor sans for humor. En gang, for eksempel, når jeg var i skogen, gikk på ski med min mor, eller hans bestemor, farmor. Og han ville tisse litt, og da vi måtte stoppe midt på veien og så gå litt fra den skiløype. Fordi han var liten gutt, var tror jeg 8 år. Og min mor gikk videre, sier dere kommer senere. Og så etterpå jeg roper på norsk da. Sier mor, hvor er du? Som roper i skogen.
Og han sier, ikke spør på norsk, fordi du får svar, det 3:15 nå. Ikke sant? Det var veldig, det var sånne komiske situasjoner, det var veldig ofte at vi måtte bare le. Det var veldig morsomt. Ja, Alexander Rybak. Ja, han bruker god tid på å forklare. Det er veldig deilig. Han tar det med ro når han forteller historier. Der har jeg litt å lære. En god historie trenger tid. Ja. Det er sånn det. Husker du denne historien han snakket om? Ja. Hvordan reagerte han da når du sa det? Nei, han var ærlig nå, når jeg holdt sin oppriktighet, da han sa at han lo, for det gjorde han. Han lo. Er du vanligvis så kvikk i replikken? Også nå? Nei, du hører på meg nå, altså. Av og til så har jeg mine øyeblikk, altså, hvor jeg virkelig bare alltid har et eller annet comeback. Men de fleste ganger så er det, jeg tror alle vi er ganske like, at etter at vi har, særlig når vi har blitt litt ydmyket av folk, så går vi bare der liksom hengende med nebbet, og så 2 minutter etterpå tenker, nei, filleren, det er det jeg skulle sagt tilbake. Og så går man og tenker på, ok, neste gang en person sier det, så svarer jeg skikkelig lurt. Og da går man med det der comeback i lomma, og så sier de plutselig noe helt annet igjen, ikke sant? Så tenker jeg, nei, filleren. Du er som en god trønder, du er spontan, bare du får tenkt deg om. Ja. Du var litt for talentfull da du var liten, sa pappa Igor. Hva tror du han mener med det? Det sa han vel rett etterpå, gjorde han ikke det? Nei, det gjorde han kanskje ikke. Nei, at vi har jo noe som heter janteloven. Og det pappa ikke forstår, akkurat som de fleste andre, er at janteloven er bra. Det er litt sånn paradoks, fordi vi driver hele tida og klager på janteloven. Og det er kjempeteit, for når janteloven ble lagd, så var det jo altså det var bare litt hardt sagt, du skal ikke tro du er bedre enn andre. Men jeg tror hovedpoenget, det man kan lære av den, er jo at du skal ikke tro du er mer verdt enn andre. Fordi det er man jo aldri. Og, ikke sant? Og det som er morsomt er man skal fordømme disse reglene med en gang, og levemåtene. Nei, det er noen skal få lov til å være mye høyere enn andre, ikke sant? Og da er man jo veldig jante når man driver og forbanner janteloven. Fordi den har masse godt å komme med, den også. Ikke så masse, det er vel 10 fraser, er det ikke det? Men masse av det som står her er riktig. Men tror du at det er mer uvant for faren din, med den bakgrunnen han har, å akseptere janteloven enn det for deg? Jeg tror med den bakgrunnen han hadde, så var han uansett helt overlykkelig. Uansett hva som hadde skjedd karrieremessig med både han og meg, og altså familien hans. Fordi de levestandardene som var i Hviterussland på den tiden han flyttet ut, det var helt grusomt. Der kunne man ikke bli så veldig mye, altså. Og jeg har sagt det før, jeg sier det igjen. Det er greit at vi kaller han slemming og diktator og sånn, men Lukasjenko har gjort veldig mye for Hviterussland, og mange er fornøyde. Ja, det er ikke alle som er like enige med deg i det. Nei, og det er gjerne de som da ikke har vært i Hviterussland. Vi kan jo snakke mye og lenge om det, men det skal vi ikke gjøre. Din eneste svake side er at du er ung, sier pappaen din. Hva har du å si til det? Han er veldig snill, men det er veldig mange andre svake sider også, som ikke går på tidsdimensjoner. Så, og jeg kommer jo gjerne med dem offentlig i tide og ute i det. Det er kanskje min største svake side, at jeg... Nei, vet du hva? Det er min største sterke side, at jeg liker å vise mine svake sider. Hva er dine svake sider, mener du da? Tja, det er vel det at jeg er dårlig med penger. Av og til så skjønner jeg ikke at det er veldig masse jeg må tilbakebetale, skatt og sånn, ikke sant? Jeg er veldig naiv, og det sier jeg gjerne. Jeg vet at jeg lever i en døgnfluesjanger,
Og jeg bare passer på å si det før andre sier det. Kanskje det er det. Kanskje jeg vil ikke bli kritisert, så jeg kritiserer meg selv først. Han skryter jo av at du var så veldig tålmodig når du var liten, og Ja, det klager aldri på var jeg. Ja, er det stemmer det med dine minner også fra den tida der, at du aldri klager på at du måtte øve? Jeg føler jo at jeg klaget hver gang, men kanskje jeg ikke klaget høylytt. Kanskje jeg bare klaget ved å spille ekstra surt. Hvordan reagerte faren din hvis du gjorde det, hvis du spilte surt, eller hadde en dårlig øvelse? Nei, han var jo bestemt fyr, så hvis jeg ikke gjorde som han ville, så bare gikk han. Var det det var kanskje det verste straffet som... Altså, en liten ørefik der og da, det var faktisk ikke så ille, men liksom, da han gikk, da tenkte jeg, oi, ja, nå har jeg virkelig gjort det. NRK P1. Ja, Alexander Rybak, det nærmer seg slutten. Hvordan har det gått så langt, synes du? Hvorfor det har gått så langt? Hvordan? Åja. Hvordan? Hvordan? Det var veldig deilig å snakke med dere. Jeg elsker intervjuer hvor jeg slipper å være bavian, liksom. Bare prate rolig. Men er det noen som forlanger det av det at du skal være bavian? Altså, de verste ekstreme tilfellene er jo, det forekommer dessverre veldig ofte, når folk faktisk sier til meg, kan ikke du være så snill smire sånn som du pleier å gjøre? Da tenker jeg, ja, kan ikke du være så snill være proff sånn som du pleier å gjøre? Altså, det er jo så frekt, vet du, å drive og spørre om det. Men det er mange som har lyst til å spørre deg spørsmål som ikke er journalister i dag. Kom igjen. Ja, for eksempel fra Polen. Joanna Anatska, tror jeg det uttales. Ja. Do you like our DVD for your birthday? Det er tydelig at de har sendt en DVD fra Polen til deg. Yes, absolutely. Det var, altså, bare for meg, det var rett og slett en DVD med, jeg kan ikke oppsummere det, haugevis. Det var bare ekstra materiale på den DVD-en der, for å si sånn. So, yes, I loved it, and I really hope to come to your country soon. Ja, det er jo det som er det spørsmålet fra flere polakker her. Når kommer du til Polen? Når kommer jeg til forstanden? det er først på lista. Og så kommer jeg til Polen. Patricia Pajor, for eksempel, spør om det. Når kommer du til Polen? Og da har du svart på det. Yes. Og så er det en som sier at det er i Lunde at denne Sluserock-festivalen. Må gå ut fra det hun henviser til. Og så sier hun, skal du ta deg tid til folk etterpå? Jeg tar meg tid til folk. Og her fikk jeg en melding fra min verdens beste hjelper, Kjell Arild. Her står det Lunde Slusamfi ved den idylliske Telemarkskanalen. 2 timer fra Oslo, 40 minutter fra Skien. Sånn. I Nome, tror jeg, kommune. Ja. Men det var på tide vi fikk oppklart det, altså. Ja, takk skal så er det spørsmålet, hvor skal man sende brev til deg, Alexander? Finner du ingen adresse? Ja, det er jeg veldig glad for. Alexander Rybak, Norge. ja, det holder dessverre bare det, altså. De kommer fram uansett. Men nei, og når jeg først får de, så blir jeg så rørt at... Men ikke skriv med mindre dere virkelig har masse på hjertet. Skriv litt, ja. Skriv en sang, nei, jeg skal ikke skrive hvis dere absolutt må. Så er det mange som har forventninger til det nye albumet ditt som kommer om en 14 dagers tid. Ja. 14. juni, er det sånn? Jeg har ikke noen forventninger til det, fordi jeg vet at det blir dritbra. Jeg har jo jobbet med det. Jeg er ferdig med det. Kan jo ikke levere fra seg noe man ikke er fornøyd med. Nei, det er mange som gjør det hele landet, altså. Så får vi bare beklage til alle de som har sendt meldinger og som ikke får de lest opp på radioen, for det har vi rett og slett. Ja, men man kan samtidig takke alle sammen. Er det et spørsmål? Ja. Hva gjør du når du ikke synger da, Alexander? Svare på meldinger. Ja, men altså når du ikke har, når du på en måte, hva slags hobby har du? Masse DVD-er. Ja, har jeg sagt det? Nei. Serier. Altså, TV-spill. Det er det beste jeg vet. Det var det første som skulle inn i den nye leiligheten, altså. Svær TV. Og etter hvert en Xbox. Hæ? 47. 47. Holder det. Løve. Du, Stjerneklart er snart slutt for i kveld. Det betyr at nyheter og nattønske står klart til å ta over her i NRK P1. Du som hører på kan gjerne klikke deg inn på vår hjemmeside på nrk.no/stjerneklart. Hvis du vil høre det her eller andre program om igjen. Eller du kan melde deg inn i vår Facebook-gruppe, som selvfølgelig heter Stjerneklart.
Tusen takk for at du kom. Tusen hjertelig takk for dere.